It's time to prove whom is the best, the aliens or the Tvibit champions. Oi, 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 oi! Nei, Pinkyfish, kom seg over til slutt! Pinkyfish, du har herved vunnet Epic Spells Wars of the Battle Wizards. What do you call this creature from the Half-Life series? Darkrai kommer fort igjennom, hva kan han ta det igjen? Ser ikke ut som det. Så Jumbonium, du har herved vunnet et spill som heter On a Scale for of 1 to T-Rex. Kommer raskt! Skal vi ha Exploding Kittens? Hva er snøs? Bobbit Tree.